Vi vet hvor vi er, men vi vet ikke hva vi skal. Nei, vi vet ikke hva som skal skje. Vi bare vet at det skal være et eller annet som skal begynne her klokka 5-6. Og det er sånn vi holder på. Vi ferner på noen steder, når vi kommer hit så finner vi ut hva som skjer. Men det er jo en hellig dag da. Det er jo alltid stengt i morgen. Så det er jo slutten på jula, eller 3 kongers dag eller noe sånt. Ja. Ja, så det er et eller annet de skal feire da. Men vi vet jo ikke om hva det er som skal skje her. Kanskje det kommer 3 konger? Ridende på hester, for eksempel. Det hadde vært kult. Ja, det hadde vært kult. Urka, du bryr deg ikke. Plutselig kom det bare masse kameler gående forbi her. Kanskje ikke det er hester, kanskje kameler. Herregud, for det er spennende opplevelser vi er borte i stadig vekk. Noe nytt. Spennende. Ja. Hæ? Ja. Jeg trodde det skulle være hester. Jeg sa jo det. Var det kameler? Ja. Jeg vet ikke om jeg klarer å holde det. Står vi altså her. Hva du mener det her var for noe, så ut? Det står ut som det var mer å levere godteri til ungene, for at ungene stimlet seg jo helt fremst, og så ga de dem jo ungevis med godteri. alle de her bilene og alle det her var jo masse godteri. Og nå kommer ambulansen og henter dem, når de har spist for mye. Bakpå kommer kommunearbeiderne og brannvesenet og politiet. Ja. Det var jo de som jobbet, det var sikkert lederne i kommunen som satt oppe på toppen av bussen. Var det det? Ja. Det var jo der kommune, ja. Var det det? Ja. Pensjonistene fra kommunen. En bølgespul inne i havna. Det var ikke lite heller, og mye vind. Ja, det er skikkelig. Men vi ligger jo veldig godt for tøy da. Ja. Jeg synes jo vi ligger nesten roligere her enn vi har gjort på lenge. Så vi har fortøyd godt. Og vi har jo kommet oss hit for... Vi dro jo den dagen vi hadde muligheten for å komme oss hit, for vi visste det skulle bli dårlig vær, men det var jo ganske heftig her da. Det var jo det. Du skulle tro at det var mer i le, men spørs hvor vinden kommer ifra. Kommer fra alle kanter, har jeg skjønt. Urka, hun bryr seg som vanlig ikke om noe. Hun kan bli litt sur hvis det kommer en sånn garnnøst og legger seg der. Da er det ikke helt... Vi får ta det vekk, så ikke prinsessa blir sur. Sur prinsesse, det vil vi ikke ha. Dæsken, her var det skikkelig jalla opplegg her. Surre hele tiden. Det er nesten som man blåser på havet her. Jeg må si jeg er veldig glad for at vi i sted
Gikk og fortøyde ekstra. Hei på noe ekstra. Her var det... Nå ble det veldig mye, og det skulle jo bli det også. Det bruker være sånn når vi er inne i havnet, så klikker vindmåleren med en gang vi kommer inn, for det er så mye andre forstyrrelser her med båter og greier. Det gjør at det blir vanskelig. Kan du ta meg ikke at... Det kan jo være det store cruiseskipet I går som gjorde det, så vi kan jo prøve igjen og se om vi får det til å virke. Aldri for sent å ikke prøve. Skal vi se. Vi må prøve det. Ja, men da får kle på. Ja. Dårlig ut, men det er noe her, jeg kan se. Får ikke sendt det til som styrelse. Nei. Vind mangler her, man får ikke den inn. Her hjalp ikke det heller. Det var ikke bare cruiseskipet, men det er jo sikkert masse andre båter som også har masse antenner og greier. Det er irriterende det der. Så hvis dere skal installere en sånn der vindmåler, så bruk heller kabel. Det er mye bedre enn den trådløse skiten. I hvert fall når vi opplever det sånn. Det blir god tid til å strikke. Ja, I dag er det... Ja. I dag er det? Bra å være sitte inne og strikke. Ja. Mens andre klipper film. Så her må jeg streve med det. Det var voldsomt til skjegg og... Sånn er det når det er dårlig vær, så er det fint å sitte og klippe. Når det er fint vær, så er det ikke så bra. Nei, jeg må bare fortsette. Au! I natt har det vært så mye slamring og slemring med båten at vi må gjøre noe. Hva vi skal gjøre da? Nå skal vi prøve å finne en båtbutikk og se om de har noen sånne fortøyningsgreier, sånne strekk. Sånne som går ut inn sånn her. Og vi fikk tips på Facebook, noen som hadde lest at vi var her, og fortalte hvor båtbutikken var. Ja. Nå kommer vi oss dit. Ja. 1,5 kilometer å gå. Da har vi fått tak I fortøyningstau og fjære. Fornøyd? Ja, så langt så. Stor båtbutikk, masse utvalg og billig var det også. I forhold til Las Palmas. Og grei betjening. Nice guy, help us. Nice. Thank you. Ciao, thank you. Adiós. Det er så imponerende, hva? Ja, utrolig masse fine strukturer. Det er akkurat som hele Fuerteventura er full av sånne her strukturer. Det er helt utrolig. Overalt er det der. Ja, det har vært det der vært. Hæ? Vi er stille. Man skjønner at man er egentlig sånn veldig kulturelt land. Jeg tror det var bra vi fikk kjøpt de her, for nå er et av festene røkker faktisk. Det er store krefter I sving her. Så bare sette på den nye da. Jeg tror vi kjøpte sånne her I rett tid, altså. For når vi kom tilbake til båten så var det jo faen meg helt vilt, så nå har vi suttet på 2 ekstra. Og båten går jo alle veier.
Jeg var sikker på at den skulle eksplodere I stedet jeg holdt på. Den var helt skinnflat. Så fikk fendret litt om og plassert dem litt mer strategisk, så ble det litt bedre I hvert fall. Ja, man får nå kjørt seg alt her. Både båter og fortøyninger og alt. Det eneste som klarer å holde seg rolig, det tror jeg de her to. De storingene der, de klarer vel å holde seg I ro. Være med oss små. Det er vel det vi må kalle malabaris på ordentlig, hæ? Ja, litt sånn. For det er ikke så mye vind, så er det så mye svell som gjør at det blir litt sånn ubehagelig. Så, ja. Nå kanskje vi er litt bedre skodd. Da har vi ligget her I Puerto del Rosario I noen døgn og slettet med fortøyninger. Når jeg kommer opp her så ser jeg det jo utrolig. Og sånn her har vi det altså hver dag. Nye gjester. Gedigne skip. Den ligger her. Med bøen rett mot oss. Skummelt. Ja. Det er en mollo imellom da. Ja. Men nå været faktisk roet seg veldig ned I forhold til hva det var I går og I forgårs. Og da planlegger vi å gå videre I morgen formiddag, tidlig. Og komme oss videre nedover til, hvor vi skal da? Du skal gå på spansk. Gran Tarajal. Gran Tarajal. Gran Tarajal. Nå har jeg altså lært meg det. Men det blir jo bra. Ellers har det vært en artig å være I en litt større by. Dere har ikke sett noen film av det, men dere alle vet jo hvordan en stor by er. Men Du, tullsjore. lurker å bryte inn her, liksom. I hvert fall, hva var det? Stor by. Veldig fin å være I en stor by, og ikke bare I sånne turiststeder. Og det dit vi skal I morgen jo heller ikke sånn der voldsomt turiststed. Der har vi jo vært før, og dere har sikkert sett det tidligere. Men det blir godt å komme seg litt ut fra byen også. Da kom vi oss ut fra Puerto del Rosario. Rosario. Og nå er jeg på vei til Gran Tarajal, så jeg har lært meg. Gran Tarajal. Er det sånn? Var det rett? Ja. Fornøyd? Ja. Jeg får korrigeringer på Gran Tarajal. Tarajal. Anyhow, vi har vært fint der I Rosario. Og nå skal vi nå bare slappe av nedover kysten her, før vi skal til slutt havne I Gran Canaria. Så det er fint der I Gran Tarajal, har jeg hørt. Skal ikke harke på G-en. Harke på G-en? Skal ikke harke på G-en. Det er viktig å ikke harke på G-en. På H-en skal du Hæ? Du skal harke på H-en? Nei, på J-en. På J-en. Tarajal. Nei, men det var fint. Fint å få seile litt grann, selv om det går bare I 4 knop. Det var ikke så voldsomt. Og vi har bare genoen oppe, vi litt lat som vanlig. Og så driver vi og sjekker litt på lusene. De ser av og til bra ut, og av og til ikke så bra. Og så må vi huske å tømme septik når vi kommer lenger ut. Trenger vi komme på film. Jeg skal ikke se.
blir liksom aldri lei denne byen. Det så mye flott her. Hæ? Du ser på. Ja, så masse flott her. Ja, nå tenkte jeg på mange ting da. Og hun også selvfølgelig. Mye fint her. Du ser. Bare sitte og se utover havet var jo bare helt utrolig. Ja. Fantastisk. Solnedgangen sitter. Kose oss. Sånn er det blitt med den saken. Viktig at alle koser seg. Wenche sa at han Sondre Juste har vært her på ferie. Bare så du vet. Så er vi klart til å forlate det her flotte stedet. Akkurat når jeg har lært å si Gran Hall. Nei. Hva er det? Gran Tarajal. Gran Tarajal. Så dere, nå har jeg endelig lært det. Så nå skal vi gå mot Gran Canaria. Og legge oss ved anker ut for Cementera. Eller noe sånt heter det. Og det blir en nattseilas. Flott tur. Lite bølge. Vi har valgt å gå når det var lite. 0,7 meter skal det være, sånn på det maks. Men ikke så mye vind. Men vi har gjort koden klar, så kanskje vi får brukt den. Vi får se. Du begynner å bli klar? Ja, det har vest på meg alt, så er det noe klar. Har du også tatt vest på deg? Hæ? Er du klar, du også? Ja, du er klar, du også. Kjempeklar. Det som er så fint når vi er på sånn der havkryss, det er at vi får både soloppgang og sånn som nå solnedgang blir helt fantastisk. Ja, det er ikke bare sola som går ned og det er vakkert, men det dukker opp noen andre karer her også. Det er helt utrolig når det er fint. Det er så utrolig flott å se når de kommer. I alle verden de gjør det her, det må gudene vite. Men det er akkurat sånn en kikk på deg opp med et øye, og så skjønner at du er her. Det er en merkelig opplevelse. Men det var de borte. Plutselig så var de borte. Hvor de bortover denne veien der. Ikke bare var det delfiner i solnedgangen her, men folk fikk opp seil og... Nå begynner det å lysne av dag, og vi har hatt det veldig sånn stille hele natta egentlig, lite vind. Vi har hatt Genoa oppe bare om motorskjelt. En del for å få litt ekstra fart. Og nå er det tett for at sola kommer opp. Nå har det lysnet av dag, og vi har Gran Canaria på innersiden av oss.
Og vi kommer til å si land her på... Jeg husker ikke navnet, jeg skal si det etterpå. Der ute ligger Fryd. Glede der. Og her er det pubber og barer som vi skal gå. En ankerøl, kanskje. Der har jeg funnet ut hva denne plassen heter. El Payar. Er det sånn det uttales? Nei, Bahar. Hæ? Bahar. Pahar. Det er sånn harsking på igjen. Bahar. El Payar. El Payar. Det hørtes noe veldig hostet ut. Noe i halsen. Det kan holde hvis du tar bilder til sosiale medier. Det får båten bakom der, så jeg må gå som nært av far til. Ja, hva du synes om det her stedet? Ja. Jeg trodde virkelig at det var så litt av stranda at vi skulle få til å luske på stranda, men nei da. Men tror vi er på feil tidsrom. Nei, men det var ikke lov med hund på stranda her. Eller? Så vi fikk ikke strandtur. Hæ? Skal ikke klage på de fine skoene. Jeg lurer på, var det derfor vi ikke kom inn, tror du? Hæ? Nei, vi kom ikke inn på grunn av henne her. Ja. Så da, vi måtte ha henne i veska eller sekk eller noe sånt. Vi skulle rett og slett bare inn og ta en øl, men altså det gikk ikke. Så sånn er det å være med hund. Det er ikke bestandig at det er så bra. Men vi må vel klare oss for det. Vi vurderte faktisk at vi skulle gå bort på minimarkadoen her og kjøpe 2 kalde øl og så sette oss her og drikke. Men jeg vet ikke om det er lov. Og de øl med seg det der. Hvis noen andre drikker øl her og jeg henter på, så gjør vi jo det. Hæ? Se, han gikk tilbake til restauranten og der, så han kommer med noe å drikke. Så da ble det sånn at jeg gikk på butikken for å handle, men det var ikke en vanlig butikk. Dette er sånn, kan vi si, pub i butikk. Så da ble det en ankerøl. En potetgull. Det er ikke verst butikk det her, synes jeg. Ja, fint i sola, men sola er jo en viktig energikilde for oss. Nå, når vi står opp nå, så er det 71 grader strøm. 71%, unnskyld. Og så ser du at det lader foreløpig bare med 280 watt. Og det er jo ikke nok til å holde det gående. Du ser her leverer vi mellom 8 og 10 ampere. Men det er fortsatt veldig lite, så tidlig at sola ikke kommet opp. Når vi ligger her for anker, så bruker vi jo en god del strøm. Vi får ikke tilført noe annet strøm, landstrøm, enn sola. Så da er det viktig at også solcellepanelene er ren. At du ligger det veldig mye støv oppå dem, fordi at det er jo kalima og noe sånt støv som ligger i luften, og spesielt her vi ligger nå ved et sementverk. Han driver og losser og laster der, så det er mulig at det ikke er det gunstigste. Jeg ser at det er også en del salt. Den ligger oppå, og alle sånne små ting som ligger oppå, det er nok ikke så veldig gunstig for produksjonen selvfølgelig. Så har vi jo det store solcellepanelet bak der, som skal gi ganske mye strøm. Men det får vi ikke se ordentlig nå hvordan det ser ut, om det er mye dritt på det.
Så det må vi nok legge litt flatt, og så for å se om vi klarer å i hvert fall få noe vann og skurre over der. Jeg skal prøve noe snart. Og som vanlig så er det jeg som ikke bryr seg om noe når man jobber og sliter. Skal du vaske mer? Hæ? Eller bare vann? Ja. Kan ikke ha noe såpe på det her. Da blir den ødelagt. Det er skittent. Ja, det er helt jævlig. Få se. Det var litt dritt på det. Og så var det solcellene sin tur. Ja, men må tørke over. Jeg må tørke på først. Det må foregå i rett rekkefølge. Det er viktig for at... Jo, for at ellers så blir de jo så skjoldete og stygg. Og så er jo alt det her en balansekunst, for vi ligger jo her for anker, og det kommer jo inn en del sånne svell da, innimellom, så da må man holde seg fast. Vi ser hvordan det her blir da. Nå kjenner jeg at det er mye salt. Det var mye salt, kjente jeg. Det var mye saltkorn. Jeg så det samme her også i sted. Ja. Nå også, samme. Jeg håper at det hjelper på, men det tror jeg faktisk. Litt grann her og litt der. Så blir det plutselig et par watt ekstra. Det er jo en annen ting som også avgjør om vi klarer å produsere strøm. Det er jo hvordan båten ligger i forhold til solcellepanelen. Og når vi ligger for anker, så svinger vi jo alle veier. Så nå er det jo ingen produksjon plutselig, eller veldig lite. Men nå kommer jo sola, og forhåpentligvis treffer litt her. Og så må solcellepanelene vippes i rett retning mot sola selvfølgelig, at den er så mye som mulig 90 grader på solen. Da var du ferdig vasket med første del? Ja. Hæ? Se her, ja. Enda det var... Enda jeg har vasket. Det ble det litt merket her. Korsvart vann. Ja. Vannet er helt korsvart. Vinduene og solcellepanelen. Nei, det var meg. Jeg skal ikke vaske over en gang til, da. Jo, jeg kan godt gjøre det. Det er ikke så verst ut nå. Og bare sånn her litt sånn støv eller salt eller noe sånt, det har egentlig ganske stor betydning, har jeg skjønt. Så hvis vi skal tyne ut mest mulig strøm her, så må vi jo bare holde det rent. Men det hadde kanskje vært lettere gjort det her når vi lå med i kai. Vi kunne ta det, lagt det ned, og så spyrt med slange, vannslange. Selv om man ligger på anker og kan kose seg, så er det ikke bestandig sånn. Men det er noen som er nødt til å slite og jobbe. Ekstra også, for at noen... Ekstra arbeid også. Ja, for at noen ikke ser seg for. Se der, ja. Ja, men det gikk jo bra. Bøtta står enda. Men hvor det var? Jo, det er noen som må slite og jobbe. Og hva er det du holder på med nå? Jeg prøver å få vekk alle de her svarte flekkene. Blir det bra? Ja, etter hvert så blir det kanskje bra. Men du bruker Hugo, det er ikke litt voldsomt? Jo, men jeg skal smøre på litt sånn poleringsgreier etterpå. Ja. Men jeg må gjøre det eneste jeg får det vekk med. Ja. Så.
Hva som skjer? Nei, det bare ble masse vind, plutselig. Så vi må bare følge med. Vi ble plutselig være litt sånn nært båtene på en litt annen måte. Det går 0,6. Nå ligger vi 3 båter som ligger tett på hverandre. Det var betydelig bedre plass i sted, vil jeg si. Ja. Og ikke bare det, vi lå helt andre vei. Vi lå med bøen dit. Så det gikk jævlig fort. Plutselig var det sånn. Han er ikke mer enn 20, 21. Det var ikke så mye, men i sted var det mye mer. Hørst, nå kommer det. Nei, den skal jo gå ned etter en stund, denne vinden. Skal den ikke det? Hvis du sa det. Så skal du gå ned litt ned, men ikke mye. Den går litt i gang. Noen få knop. Når det skjer sånn her, så er vi nesten alle båter gjør det. Den hiver ut fender og au. Fenderne på utsiden. Og så har jeg gjort klart 2 kulefendere. Og det er hvis det plutselig kommer jævlig nært, så kan vi springe og ta den kulefenderen, og så setter vi den imellom. For du kan ikke begynne å skyve på en båt, da kan du skade deg. Det er bare fender som gjelder. Aldri begynne å skyve på en båt hvis de nærmer seg hverandre. Det er veldig farlig. Du har ikke sjans. 12 tonn liksom kommer. Oi, oi, oi. Ja. Vi satser på at dette går bra, Wenche, denne gangen også. Ja, det gjør det nok det. Så her er på sjekken. Det var litt sen å slå den på, så det er bare noe nettopp. Men med å bruke en sånn her, så ser vi jo at ankeret holder, at vi er på samme plassen. Det eneste vi gjør nå er å svinge langs aksen. Og du bryr deg ingenting nå? Du bare venter på at du skal få noe å spise nå? Ja. Sånn er det blitt. Mat skal de ha. Men å gjøre noe. Langhåret radd. Gå og klepp deg, få deg en ordentlig jobb. Nødt ikke å snakke det der med en gang. De skjønner ikke hva man prater om. Jeg kan faktisk ikke huske å ha sett at det har skjedd den der før. Den er kommet over. Nå er jo tauet her dynema, og det tåler vanvittig mye. Det er som vaier. Og her ligger alt klart hvis vi må plutselig forlate eller evakuere. Så ligger alt klart til å trekke opp kjetting og anker. Det skal gå fort. Og nå når vi har fått den her nye kjettinghjelpen, så ligger den klar også. Så skal det gå fort. Du trenger ikke å stoppe opp når du tar kjettingen opp. Da hadde det blitt morgen, det blåste kraftig. Vi begynte å stoppe når vi la oss. Ble det helt stille. Og da begynte båten å svinge. Nå er det blitt morgen. Og nå ser det sånn ut. I natt var jeg flere ganger oppe og sjekket, og det gikk, altså, ankerlanterna deres bare passerte foran her, liksom. Jeg så det fra senga. Herregud, det er helt vanvittig. Nå er jo kjettingen selvfølgelig tatt inn og justert, og da ble det jo helt vanvittig når vinden stoppet. Nå ligger vi på rekke og rad, har svingt alle veier. Av og til er den båten foran oss, av og til er den bak oss. Og av og til på siden. Nå er det kanskje 8-19 meter. Men det har vært mye nærmere. Ja, sånn er det å leve sånn. I naturen. Nå er vi ganske nært, hvis det var vi enda nærmere. Nå har vi sluppet ut 10 meter til.
Kanskje vi trekker oss litt lenger bak, og det ser ut som vi gjør allerede. Men du skal være med. Ja, nå er jeg jo veldig giret på å komme når det er en kjetting. Ja, nå kan vi begynne å slappe litt av igjen, for nå ligger vi jo ikke så nært alle de andre, eller vi lå så veldig nært den svenske båten, at vi var jo nesten helt oppi ræva på han, og det var litt ekkelt. Så måtte vi ta opp ankeret, og det var jo litt skummelt, for at vi visste jo ikke hvor kjettingen gikk, om den gikk under den båten eller ikke, så vi måtte gi full gass og ene med for å komme oss ut unna han, og så var det frem og tilbake, og nei, endelig vi fikk noe opp da til slutt, og fikk sette på nytt. Og hadde det ikke vært for denne her kjettinghjelperen, så tror jeg vi hadde slettet litt, fordi at da kunne jeg kjøre full fart helt til alt var tatt opp. Slapp å snekke høyet nedi der og trekke opp det her. Ja, den var uvurderlig i dag. Ja, det var bra det. Ellers må man ligge nede der og grave bort kjetting, det er ikke noe særlig. Det tar litt ekstra tid når det er sånn der hektisk som nå. Den tiden har du nemlig ikke, fordi at det var skummelt. Vi ble trekt imot, kjettingen gikk mot den båten, og så tenkte jeg, faen, og hvis den er under. Så Wenche måtte bare gi full gass, og så heldigvis, når vi var 4-5 meter ifra den andre båten, så gikk kjettingen vekk fra den. Og da kom vi oss ut. Og så var det jo litt vind, det var jo opp imot 20 knops vind, så det var jo litt ekkelt sånn sett da. Men det irriterer meg at jeg ikke klarte å få opp et kamera, men det var så jævla mye at jeg måtte bare prioritere å berge det som berges kunne. Men nå er det jo ikke mye vind. Nå virker ikke vindmålen igjen. Men det er 5, 6, 7 knop. Og som vanlig så er det jo noen som ikke bryr seg om noe. Det var 2 båter som hadde litt vel nærkontakt. Så Ulfa måtte hoppe i gummibåten og prøve å hjelpe litt til der, og skyve den ene båten litt bort. Så har vi sendt melding til eieren da, at nå er det at båten deres var litt nært den andre. Ja, litt action blir det. Når det blir mye svell og litt sånn vindkast og litt sånn. Nå er eieren kommer tilbake. Greie folk, både den franske og den norske båten. Men det er jo litt heftig her, når vinden og været skifter så vanvittig. Ja. Tar han opp, eller tar han? Hæ? Må ha kommet opp det. Ja, jeg tror det. Og det er nok vært mye. Mye. Det har vært litt meget. Jeg sendte jo melding til han, så for at han skulle få vite det at noe var, og det håper jeg nå at han synes var greit. Ja da, jeg tror jeg hadde vært glad i hvert fall hvis noen ga meg beskjed om at det var noe feil med båten. Det er klart, da synes han veldig greit. Nå blir det mørkt også. Det var enda bra det skjedde mens det var lyst. Ja? Det var litt mye her. Vi har hatt mye vind og mye styr og frem og tilbake. Og ja, hva skal vi gjøre nå? Du har vel planer om å gå under båten? Ja, derfor har jeg kledd meg standsmessig og tatt frem verktøy som er den her. Vi skal så skrape vekk. Jeg håper ikke vi ødelegger alt med roret. Kan ikke noen plast. Spurte deg i sted. Hun hadde spurt meg, men jeg hadde ikke svart. Så den der, og så når jeg skal ta siden, så må vi bruke den her antageligvis. Og så skal jeg gjøre noe som kanskje folk synes er rart. Jeg skal ta på meg hua. Og hua den tar jeg på. Den hua den tar jeg på fordi at her er masse sånne, muligens, masse små krepsdyr
i det jeg skraper vekk. Og de krepsdyrene bruker å gå inn i ørene, har jeg skjønt, på andre som har gjort det samme. Og det har ikke jeg noe særlig lyst til. Jeg har jo høreapparat. Det er nok med høreapparat i ørene. Så da er det bare å kle seg opp, gjøre seg klar. Hva er det nå? Ja, da består jeg holde den her. Og så? Og så skal jeg visst filme litt. Ja. Og være vakta med, selvfølgelig. Ja. Det klarer du fint. Ja, det går bra. Dæven, det var grodd. Jeg tror vi skal få noen profesjonelle til å gjøre det her. Ja, jeg skal bare se. Jeg skal prøve å vise dere litt hvordan systemene har laget seg for å kunne dykke uten å ha fullt dykkerutstyr. Skal vi se. Nå har vi tatt en slange her. Den er da, du klarer å skrive det, den er montert på en dykkeflaske som er der nede. Og så har han da slangen her. Og den skal prøve å få litt i bølgen. Den har han da et sånt dykke. Han har festet sånn dykkemunnstykke på den der slangen da. Ja, hva skal skje nå? Nå skal vi flytte oss inn til Puerto Rico. Nå har vi ligget her i... Her har vi ligget i 11 dager. Ja. Men vi har vært på anker i 13 dager, så vi trenger en dusj og litt hårvask. Og det er vasking av klær, for det har vi ikke vasket siden vi var på Lanzarote. Og så har vi spart masse penger bare på å ligge her på anker. Hvor mye har vi spart? Ja, i hvert fall 6 000 kroner. Ja. Så det er bra. Det er bra, for det koster å ligge i havn. Men av og til så må man jo det for som hun sier, å enkelt vaske og klær og seg selv og Og litt vann. få litt vann. Og jeg kjenner jo bare at det skulle vært vask meg under armen her for ukesvis siden. Men her har det vært flott å ligge. Kjempefint. Se nå, for eksempel, så er det rolig om morgenen og kvelden er det veldig rolig. Litt vind på dagen, men det gjør ingenting. Så hit kommer vi garantert til å gå tilbake. Men da er det bare å kaste loss. Er vi her i Puerto Rico, og her har vi vært i 3 dager. Og vi gikk inn i havna her da for å lade litt strøm, fylle vann, spyle litt på dekk og vaske klær. Og Ulf har fått redigert litt film. Ja, så det er å utnytte det der å være i havn, det må man gjøre. Men vi har også testet noe fra en film som heter Ultragloss, nemlig noe som heter Bungy. De her. Og de fungerer sånn at du setter dem på tauene, og så avlaster
eller skape en slags, hva det heter? Fjæring, kanskje jeg sier. Enkle, store. Fjære det. Så, og det har funket veldig bra. Vi har hatt det alle de 4 dagene vi har vært der. Og vi skal teste det ut mer for det her Ultragloss-firmaet. De har sendt oss mange sånne, så vi skal teste. Så skal vi lage en film på det også, selvfølgelig. Ellers så skal vi ut på havet nå en tur. Har noe besøk der også. Håper vi treffer noen delfiner eller noe sånt. Før vi går tilbake og legger oss for anker der vi har ligget lenge. Mogan, det skal bli vår hjemmehav, og det er utrolig flott her. Og når vi kom inn her første dagen, så fikk vi ikke lov å ligge på kaia, men vi måtte ligge her. Frem til de hadde reparert kaia der borte som de holder på med. Så nå må vi ligge med denne steinkaia. Det er ikke så enkelt, vi må jo ro inn og ut for å komme oss på land. Fordi at det er så vanskelig å klatre her på. Vi svinger litt frem og tilbake. Sånn, takk. Gikk det bra? Ble det tissing? Ja. Begge deler kanskje? Ja. Men det var jo så mye vind at jeg ble tatt av vind. Så jeg skulle snu. Så sånn er det når vi ligger med muren, så må vi altså ro til og fra båten med gummibåt. Men det gikk jo bra. Går det greit? Hæ? Det går greit. Ja. Bare må klare å manøvrere i vind. Ja. Så det er noe som å lurke. Det går greit med henne også der. Gå, lurke, gå. Ja, gå. Gå. Kom da. Du klarer det. Ja, gå. Ja, gå. Ja, kom. Sånn er det. Det gikk jo kjempefint, Urka. Du blir en dronning. Hva kan du tenke om det her livet da, med å gjøre sånn her? Gjøre sånn å ro i land og Ja. sånn. Ja, ja. Så lenge det er inne i en havn og rolig forhold, så går det for an å ro.